Da er det med glede vi ønsker velkommen til fotballfest. Vi er i Trondheim på Lerkendal, og det er to av Tippeligaens definitive formlag som møtes. Rosenborg med 10 kamper på rad uten tap i Tippeligaen tar imot Viking, som har 5 seire på rad. Og her er Ibedisha, og så stryk den stolpen vel. Rett til side for mål igjen for Vetan Berisha. Viking nærmer seg på Lerkendal. Nisha med Bertelsen utvendig. Skal det komme et innlegg etter hvert her? Eller skal man prøve seg sentralt? Han klinker til Vidar Nisha, og så er det en megablunder av Daniel Ølund. Og det er 1-0 til Viking, og vi må kalle det en forsent ledelse til bortelaget. Og Daniel Ølund, mannen som sendt Rune Almenning Jarstein på portene på Lerkendal, dummer seg ut. Helt på toppen her. Kjell Jonevre vil føle seg litt rannes nytt.